veldig mye langt, lange klareringer her I starten. Her har Huseklepp plass å gå I. Høyland løper. Orlov ligger I midten, og så kommer passningen for sent fra Erik Huseklepp mot Så det Vindheim som får foten på den akkurat foran Bødvors. Setter litt press her på Odd Brann med å stå høyt med laget. Haugen. Godt gjort. Skål. Sarum her. Avslutte selv. Vinner. Kjenner de lagt I det offensivet I andre omgang. Det lille Brann har klart å skape. Der jeg ville hatt fram en av de sentrale I Molde, og hindret Fredrik Haugen I å styre rytmen, og hindret Brann I å få det friminuttet som jeg snakket om noen ganger. Det ikke noe flagg opp her på Asker, skal gjøre nummer 2! Det skal han! Åh, min Asker! Kvarteret av omgangene har vært likte, så jeg liker, selv om Molde, når det gjelder ballinnhav, selv om Molde skapte mye mer det første kvarteret av første omgang, enn var det UK etter pause, for her kommer Brann ved Haugen! Perra. Stenger. Lundqvist tapper mot vinneren. Serverer Aska. Huseklepp løper mot Nikolaj Høy. Slike situasjoner liker Erik Huseklepp. Går inn mot Orlov. Barmen legger inn til Hassan. Lekker ball ut til vinneren som har startet veldig bra. Det et nydelig innlegg! Det jo prektfullt av både vinneren og Barmen! Trygg I alt han har foretatt seg. Kast fra Lassestad mot Trond Olsen. Og far. Busker. Til Hassan El-Fakiri kommer vinneren på høyre. Her. Og det en bra ball inn til Huseklepp. Åh, hvilken mulighet. Skånes trekker innover. Asker kommer på et løp. Skånes skal holde ball til vinner. Innlegget kommer. Åh, det godt forsøk. Meget godt forsøk. Av... Vinneren vinner en til El-Fakiri. Så det trangt inn I midten der. De kommer likevel fram. Dette en stor mulighet, og vinneren skårer. 1-0 til Brann. Andreas Vindheim, 18 år! Vi I gang. Sparebanken Sør Arena. Start med 2-0-2-tap på rappen nå. Brann fikk bank av Haugesund. Her stormer start I angrep fra start av. Vindheim, debutanten. Start legger Kjelski jo en keeper. Med stor, stor rekkevidde. God I feltet. Bra passning, og Brann har muligheten til å komme med mye folk. Varmen til Kristoffer Larsen. Ja, helt straff. Ja. Assistent over som går inn og sier at det det.
Nåvel ser et alternativ. Kristiansson starter, blir ikke brukt. Ellers er det ganske stillestående, men her Zlatko Trippic. Ja, vinneren klarer seg bra i starten. Løper opp den, er bra, får frispark. Bra gjort, hvis vinneren har vært positivt så langt. Ja, veldig.